Sommeren 1926 var presten Gabriel Skagestad fra Mandal på besøk i Berlin. Og det han kunne observere etter å ha ruslet rundt i den kaotiske og pulserende storbyen, det rystet han. Og i Morgenbladet så skrev han følgende om dette. Perverse laster er gjenstand for scenisk fremførelse, og gatenes avisselgere forhandler åpenlyst tidsskrifter som forsvarer og forherliger både sodomitteri og lesbisk last. Tidsskriftene utgives av store organisasjoner til fremme av disse formål. Om en ser forbi den fordømmende tonen i dette, så var Skagestad sin beskrivelse ganske presis. På 1920-tallet var nemlig organiseringen av de som med dåtidens språk ble omtalt som homoseksuelle, lesbiske eller transvestitter, blitt en massebevegelse i Tyskland. Og en kunne få kjøpt blader som Die Freundin og Der Transvestit i kiosker på gata. Og en slik tidsskriftsflora og utbredelsen av sånne organisasjoner fantes det så å si ingen andre plasser i verden enn Tyskland på denne tida. Og Skagestad han mente at en kunne takke Gud for at det ennå ikke var gått så langt i Norge, selv om han advarer om at disse grove syndens former også finnes hos oss, mer kanskje enn vi tenker. Og der Skagestad i den tyske hovedstaden kun så en frastøtende syndens pøl, så framstod det for andre heller motsatt. Berlin hadde allerede fra slutten av 1800-tallet fått en magnetisk tiltrekningskraft på skeive fra hele Europa. Og det skulle ikke forundre meg om presten sine formanende ord i Morgenbladet, tvert mot sin hensikt, virker forlokkende på noen av de norske avisleserne. Tyskland var ett av mange europeiske land som hadde straff for seksuelle forhold mellom menn på denne tida. Men det var det eneste landet der en fikk en vedvarende og sterkt organisert bevegelse for avkriminalisering og større aksept for skeive. I 1897 startet nemlig legen Magnus Hirschfeld organisasjonen Wissenschaftlich Humanitäres Komité, eller på norsk, Den vitenskapelige humanitære komité, for å fjerne dette forbudet i straffeloven, og for å få større aksept for homoseksualiteten, som han så på som noe en var født med, og som han dermed argumenterte for var naturlig. Homoseksuelle var bare en av flere ulike grupper Hirschfeld så på som mellomtyper mellom de to kjønnene. Han konstruerte også begrepet transvestitt, og han stod senere i bresjen for de første forsøkene på kjønnsbekreftende operasjoner. Selv om kampen mot straff til sjuende og sist ikke lykkes før langt ut i etterkrigstida, så opplevde Hirschfeld i sin levetid å bli en i mange kretser respektert ekspert og en pioner innen sexologifaget. Og særlig på 1920-tallet så fikk den skeive bevegelsen vind i seilene. Berlin kunne by på både de tidsskriftene og de organisasjonene som Gabriel Skagestad hadde omtalt, men byen kunne også by på et uteliv bestående av et helt mulder av barer, klubber og restauranter, som også tiltrakk seg folk fra Norge. Og av skeive nordmenn som vet oppsøkte Berlin, var den bergenske pianisten Justus Lockwood, skuespilleren Jens Stammer Hetland fra Arendal, rettshistorikeren Ebbe Hertzberg fra Holmestrand, komponisten Pauline Hall fra Hamar og kunstneren Ferdinand Finne fra Oslo. Eines überspitzten jüdischen Intellektualismus ist nun zu Ende. Da nazistene i 1933 kom til makta, så ble det spikeren i kista for de skeive organisasjonene. Og langt på vei ble det også slutten for det rike utelivet. Hirschfeld, som var både jødisk og homofil, døde desillusjonert i eksil i Frankrike i 1935. 2 år før så hadde ei byste av han, sammen med store deler av biblioteket til hans institutt for seksualvitenskap, blitt brent på det berykta og symboltunge bokbålet i Berlin. Først etter andre verdenskrig skulle det igjen bli etablert en homobevegelse. Og denne gangen så kom dette i mange flere land, inkludert da i Norge. Den første skeive bevegelsen i verdenshistorien var lenge så å si glemt.
Men et møysommelig dokumentasjonsarbeid utført av aktivister og historikere fra 1970-tallet og frem til i dag, har gjort at vi nå vet en hel del om en bevegelse. En bevegelse som altså ikke startet med Stonewall i 1969, men i Berlin på slutten av 1800-tallet.